I den siste diktsamlinga Bustader er det et lite dikt som heter Punktet, som forteller om en slik merkelig utviding av menneskelig livsoppleving. Utgangspunktet her, eller punktet, synes det være bare en gråstein i solvarme, som det står. Ja, det er altså at dette merkelige, at vi kan kjenne oss plutselig stofflig engasjert av de som er kring oss, eller som vi sitter på en stein, så er vi plutselig steinen. Og det er kanskje det jeg prøver å ville finne fram i punktet. Jeg skal lese det her.